Ja, godtfolk, kjære venner. Det er en stor glede på vegne av Arendalsuka å ønske velkommen til denne viktige samtalen, eller debatten, om et av de aller mest spennende, men også skremmende utviklingstrekk i Europa de siste årene. Vi har kalt den «Hva skjer i Europa?» har høyrepopulistene overtatt hegemoniet. Og grunnen til det er jo åpenbart. Vi ser valg etter valg i Europa. I gamle kulturnasjoner så velger man altså høyrepopulistiske partier. Senest i Italia, vi ser det i Ungarn, vi ser det i Polen, og vi ser det også med tendenser med UKIP i England, og vi ser det mange andre steder. Og dette er et utviklingstrekk som vi ønsker å få belyst. For vi har lyst til å skjønne hva er det egentlig som skjer rundt oss. Og vi har jo mange andre tendenser også, som sikkert et veldig kunnskapsrikt panel også vil komme inn på. For dette er også en del av Arendalsukas store dansegulv. Vi har som målsetting, som dere sikkert har hørt meg si mange ganger, at når dere går ut av våre saler, skal dere være litt klokere enn når dere går inn. Og det vi håper med denne samtalen vi skal ha i dag, eller debatten for den saks skyld, hvis det blir det, er jo selvfølgelig at vi får frem de underliggende grunnene til at høyrepopulistene gjør så gode valg i så mange nasjoner i våre nærområder. Til å lede denne spennende ordskiftet har vi en av de som vi fra Arendalsuka har brukt mye gjennom mange år, og som vi også bruker mye i denne Arendalsuka. Ta vel til imot Terje Svabø. Vær så god. Tusen takk skal du ha, Øystein, og hjertelig velkommen alle sammen. Flott at så mange er kommet for å høre på ordskiftet om et meget viktig tema, som Øystein sa. Til å innlede så har vi fått en som kan dette bedre enn de fleste, og han vil få cirka 10 minutter til å peke på de vesentligste momentene før vi tar inn vår glitrende panel. Han heter Simen Eken, han er forfatter og journalist, Morgenbladet, TV 2 og skrevet en rekke bøker. Så da overlater vi scenen til han. Vær så god, Simen. Tusen takk. Takk til alle som har møtt opp. Takk for invitasjonen. Jeg skal prøve å snakke litt kjapt om høyrepopulismen. Hva det er for noe, hvorfor den vinner fram. 10 minutter. Det er jo ikke så mye, men når vi tenker på at mange høyrepopulistiske politikere får fram budskapet sitt på bare én tweet, så skal jeg prøve så godt jeg kan. Ok, hva er dette for noe? Finns høyrepopulismen? Er det ikke bare en merkelapp man bruker alt for ofte nå for å stemple alle som er mot innvandring, eller mot EU, eller mot globaliseringen som idioter? Det blir ofte hevdet at det er sånn, men jeg tror ikke det. Jeg tror det er en løs, men ganske brukbar betegnelse på en del bevegelser og partier som på ganske dramatisk vis har preget den politiske debatten i mange land de siste årene, ikke bare i Europa selvfølgelig. De kjennetegnes av forskjellige ting. Først kanskje da en grunnleggende idé om et folk som er forrådt av en økonomisk og politisk elite. I tillegg så har de fleste av disse bevegelsene ganske klare ideer om hvem som fortjener å være en del av folket, hvem er folket og hvem er ikke folket. Og ikke minst, og kanskje det man ser mest til om dagen, så hevder de ofte at de selv er det egentlige folkets eneste legitime talerør. Altså i motsetning til alle instanser som forstyrrer og forvrenger folkets røst. Ekspertene, pressen naturligvis, rettsvesenet generelt og internasjonale domstoler spesielt, og internasjonale organisasjoner som tar suverenitet vekk fra nasjonalstaten. For mange høyrepopulistiske partier de siste 10-15 årene har gått i en sånn nasjonal eller nasjonalistisk retning som i veldig stor grad preger partiprogrammene og debattene. Så hvem er de? Hvis vi holder oss til Europa eller Vesteuropa, så kan man kanskje ta utgangspunkt i partier som har bestemt seg for å samarbeide på tvers av grensene selv. Ofte blir det jo en sånn lek når man skal si at det ene partiet ligner på noe annet, eller dere er egentlig det samme som det partiet som finnes i et annet land. Men det finnes ganske mange som har begynt å samarbeide de siste årene om et sånt stort felles prosjekt som de har lagt fram. Og her finner vi Marine Le Pen, selvfølgelig, i Frankrike, som lenge ble sett på som en slags dronning
av bevegelsen. Gert Wilders i Nederland, Frihetspartiet i Østerrike, som et av få høyrepopulistiske partier som sitter i regjering. Matteo Salvinis Lega i Italia, naturligvis. Alternativ for Tyskland. Og flere kan komme til i dette samarbeidet, som altså formelt foregår i EU-parlamentet. Salvini har visst møtt Sverigedemokraterne i sommer, for eksempel, med tanke på å utvide slagkraften. Og de representerer jo til dels veldig forskjellige politiske prosjekter, hvis man går på detaljnivå i enkeltsaker. Men partiene har samlet seg rundt et par store temaer. De er mot islams innflytelse i Europa, innvandringsskeptiske mot EU, i alle fall sånn som EU ser ut nå, og de er altså, ifølge dem selv i alle fall, også talerør for den frustrasjonen over elitene som førte til Brexit og som førte til valget av Trump. De ser seg selv som en slags ustoppelig bølge som skal forandre Vesten for godt. Når de snakker deres verden, den gamle verden kollapser, vår er i ferd med å bli bygget, som Marine Le Pen snakket om rett etter at Trump ble valgt. Hvorfor skjer dette? Det er klart åpenbart at høyrepopulismen har vokst fram på grunn av reelt eksisterende problemer og virkelige erfaringer. Terrorisme, flyktningkrisen, økonomiske problemer knyttet til avindustrialisering, eurokrisen, en konflikt mellom urbane og rurale strøk, der partier som Nasjonal Front i Frankrike presenterer seg selv som et svar på landsbygdas opplevelse av å være marginalisert, eller glemt, eller latterliggjort, eller alle tre. Og kanskje er det riktig, da, sånn som mange hevdet etter at Donald Trump ble valgt, at verken akademia, pressen eller de etablerte politiske partiene i tilstrekkelig grad har lyttet til dem som har opplevd problemene på kroppen. Det er noe sant i det, men det er ikke sant nok, tror jeg. For dette handler også om et bilde av virkeligheten som blir skapt av noen, som blir dratt i en bestemt retning, og som i sin tur former og preger folks oppfatninger og handlinger. En fersk undersøkelse fra to forskere ved Cambridge Universitetet spør seg om UKIP, det britiske uavhengighetspartiet, hadde en suksess som førte til stor mediedekning, eller om stor mediedekning førte til at partiet hadde så stor suksess. Og de hevder at det er mulig å påvise i hvor stor grad mediene har bygget og løftet fram et fenomen. Og den diskusjonen blir litt sånn høna og egget, selvfølgelig. Og det er begge deler, åpenbart. Men hvorfor diskuterer vi falske Facebook-kontor og manipulasjon av valgkamper? Hvorfor bygget Trumps ideologiske eks-fører, Steve Bannon, opp Breitbart News i USA? Hvis ikke det var for å forme folks meninger, hvis ikke det er mulig, hvorfor er det så vanskelig å tro at folks oppfatninger ikke er noe som er rent og hardt, som en slags diamant, men noe som påvirkes når vi snakker om høyrepopulisme? Jeg tror det er litt fordi at man ikke bare, når man snakker om det som skjer til høyre, men også til venstre i politikken, at man har en tendens til å snakke om folkedypet, eller grasrota, eller grunnfjellet, på en måte som nesten blir en sånn metafysisk, religiøs størrelse, en tanke om at folket sitter der og har en mening alltid, og at den ikke tar innover seg, da tror jeg, hvordan politiske oppfatninger faktisk endres og skapes og påvirkes. Og derfor så tror jeg man er nødt til å se høyrepopulistene som ideologiske aktører. De er ikke bare stenografer som bekymret noterer ned folks bekymringer. De har en demokratiforståelse, en kritikk av det liberale demokratiets institusjoner, som representerer et reelt politisk prosjekt som har pågått mye lenger enn høyrepopulismens suksess de siste 10 årene tilsier. Og derfor er det viktig også ikke bare se hva høyrepopulismen sier om innvandring eller islam, selv om vi ofte ender opp der når vi diskuterer dette problemet. Demokratiforståelsen
handler jo blant annet om en skepsis til det representative demokratiet, en idé om at direkte demokrati sannere og bedre, en idé om at en leder kan møte sitt folk på folkemøter som dette, og at det på en måte like legitimt, eller kanskje en viktigere indikasjon på støtten enn det et valg har. Det jo derfor Trump fortsetter å ha disse store folkemøtene sine nå, etter at valget vunnet. Det derfor den italienske innenriksministeren Matteo Salvini nå på en sånn uendelig turné rundt i Italia for å møte sitt folk, for å snakke med sitt folk, som han sier. Og det skjer selvfølgelig også på sosiale medier i enorm grad i dag. Salvini kanskje den aller fremste utøveren av den kunsten i Europa. Bilder fra Salvini hos frisøren, eller bilder av Salvini i badebukse, som legges ut rett etter bilder av en kriminell utlending som skal sendes ut. Han snakker alltid til sitt folk. Hva mener dere? Har jeg dere med meg? Jeg bryr meg ikke om kritikken fra eliten, så lenge dere støtter meg. Forleden skrev han også «mange fiender, mye ære» på Twitter. Og det visste jo mange i Italia var et direkte sitat fra Mussolini. Så da vi over i et annet kjennetegn ved deler av høyrepopulismen, en lek med en tradisjonell høyreekstremisme, som man tidligere ofte har vært forsiktig med, i Frankrike for eksempel, med Jean-Marie Le Pen, har det vært et problem. For Salvini, med den selvtilliten han har nå, så kan man tillate seg å leke med fascist-sitater på en annen måte. Det sier ganske mye om høyrepopulismens hegemoniske kraft, og så sier det ganske mye om hvor effektivt det å gjøre noe for å erte på seg de politisk korrekte som Salvini snakker om. Jeg tror det handler om at man har vunnet debatten på en måte før den har startet litt. Høyrepopulismen har vært dyktig til det ved å nøytralisere kritikken allerede før den kommer, ved å si at alle moralske innvendinger mot det jeg sier er moralisme. All idealisme hyklersk. All kritikk virkelighetsfjern. Det har fungert ganske bra som debattteknikk, men om det en god forståelse av de politiske utfordringene som faktisk møter oss i årene som kommer, det et helt annet spørsmål. Det har gått litt opp og ned for disse partiene det siste året. For noen, som Marine Le Pen i Frankrike og Wilders i Nederland, har de siste valgene vært skuffende. De kom ikke til makten som de hadde håpet. I Østerrike det en ganske annen sak. Der sitter Frihetspartiet i regjering og har stor innflytelse på en regjering som mange mener drar landet i retning av den mer autoritære høyrepopulismen som finnes i Europa i dag, også i Ungarn og Polen, for eksempel. Italia en voldsom suksess for høyrepopulismen. Ikke bare på grunn av at Lega og Matteo Salvini sitter i regjering, men fordi de gjør det sammen med et annet populistparti, som iblant har blitt karakterisert som tilhørende venstresiden, iblant som å være et parti som representerer opphevelsen av skille mellom høyre- og venstresiden i politikken. Konsekvensen i alle fall at de enten har blitt helt usynlige, eller blitt nesten umulige å skille fra Legas høyrepopulisme. Og det utfordringen for dem som vil møte høyrepopulismen med venstrepopulisme, som en del krefter i Skandinavia vil, både i Rødt og av uavhengige forfattere. Det ikke så lett å konkurrere med sinne og kraften i høyrepopulismen som man tror for. Andre så kan utfordringen være litt annerledes. Arbeiderpartiet, har man sett, vil være opptatt av å ikke la høyrepopulismen få monopol på viktige temaer, som innvandring. Utfordringen jo hele tiden å ikke forholde seg til den nøyaktige samme måten å beskrive problemene på, da. Tror jeg litt tilbake til det jeg sa om at det faktisk et ideologisk arbeid som pågår her. Det samme ser vi for de konservative partiene i Europa. Hvordan skal de gjøre det med en mann som Viktor Orbán i Ungarn? Skal han få være med på laget, eller skal han skyves vekk? Det et dilemma som minner om Høyre i regjering med Fremskrittspartiet. Kanskje, i alle fall et dilemma som ikke ble løst da Sylvi Listhaug forsvant.
Og til slutt, for Fremskrittspartiets del, altså kan jo utfordringen være at en del krefter innad i partiet vil ha et mer radikalt Fremskrittsparti, som vi har sett i Sverige med en splittelse, selv om den foreløpig liten. Det alternativ for Sverige, som det heter, driver valgkamp utelukkende mot islam. Høyrepopulisten har ikke tatt over. De styrer ikke i alle land. De ikke uovervinnelige, men de synlige og selvsikre, ikke minst fordi de andre partiene og bevegelsene lar dem dominere agendaen. Og det tror jeg vi kan diskutere litt videre med representantene for forskjellige politiske syn når de kommer ut. Takk for meg, forløpig. Takk skal du ha, Simen, så langt for en veldig bra introduksjon til dagens tema. Da ønsker jeg velkommen Audun Halvorsen, Anniken Huitfeldt, Christian Tybring-Gjedde og Kristin Clemet, så gir dem en applaus. Og de skarpeste har kanskje oppdaget at lederen for Rødt ikke her. Han måtte reise til Oslo, så han får vi heller ta igjen neste år. Ja, Kristin Clemet, du altså leder av Tankesmien Civita, tidligere statsråd og så videre og så videre. Du har hørt Simen Ekern, og han peker jo på i kort versjon at mye av populismen skyldes jo misnøye, at kanskje en elite ikke har lyttet til hva som skjer ute blant det vi kaller for vanlige folk. Du enig i den analysen av populisme? Ja, jeg enig i veldig mye av det som ble sagt. Altså, jeg tror nok populismeforskningen også ganske enig om at hvis man skal beskrive populismen, så beskriver man en form for metode, særlig en retorisk metode, hvor du har denne folk- og elite-retorikken, hvor folket står der med så å si en vilje eller en mening, som begås overgrep mot av en mer eller mindre korrupt eller moralsk korrupt elite. Men det er vel ett element som kanskje ikke kom like tydelig frem hos Simen, som også noen peker på, at for å oppfylle kriterier for å være populistisk, så må det også være et krenkelseselement her. Noen som på en måte krenket av denne eliten. Og det er jo blitt sagt at populismen høyresidens identitetspolitikk. Man kan si at det høyresiden, den populistiske høyresiden, som snakker om folket, som krenket, mens, altså majoriteten, får man tro, mens man enkelt sted på venstresiden da, kan høre om minoritetene som krenket, såkalt identitetspolitikk. Og jeg også enig at hvis man leter etter et ideologisk innhold i denne metoden, noe mer enn en metode, så må vi lete i det man kan kalle globalismen. Altså globaliseringen og effekten av den, og at man nok ikke har vært like oppmerksom på de negative følgene av globalisering, økonomisk globalisering, innvandring og så videre, at dette reelle bekymringer. Så kan man si at man kanskje skaper disse problemene og gjør dem større enn de Det kan godt være, men sånn det med all politikk. At det både reelt og innbilt, for å si det sånn, så det gjelder jo på alle områder. Så et ledende skikt har ikke sett? Altså, ikke sett eller ikke forklart, altså ikke overskuet. Altså, jeg vil si at jeg tror man alltid har visst at økonomisk globalisering har noen negative bruttovirkninger, altså at det kan legges ned en bedrift i vårt land fordi den flytter ut og så videre, men så har man tenkt at nettoen, altså summen av alle disse tingene, det har likevel gitt økt velstand, ikke bare for oss, men også for fattigere deler av verden. Det tror jeg det mulig å dokumentere, men man har kanskje ikke brydd seg om å dokumentere det. Og så det land som ikke har kompensert for disse feilene. Ikke sant? Norge og Norden har vært mye flinkere til å distribuere velstanden ut til hele folket enn man for eksempel har greid i USA. Sånn at de har blitt etterlatt med disse negative virkningene. Når det gjelder innvandring, så tror jeg vil si at vi må gi Fremskrittspartiet den anerkjennelsen at en del av det de har sagt, som ikke alle har hørt på, nok har hatt noe for seg. Det ikke 100% problemfritt med innvandring, hverken når det gjelder såkalt flyktningeinnvandring eller arbeidsinnvandring. Og i dag ser man jo en stigende motstand mot innvandring også på venstresiden, men da mer knyttet til arbeidsinnvandring. Ja. Du ser det ikke minst i Danmark, et land du også kan. Ja, altså der det jo, kan man jo se, altså, Danmark også er interessant på den måten at det høyrepopulismen så mye, for i Danmark har man jo Dansk Folkeparti som alle kjenner til. Det et innvandringskritisk parti, men en også sosialdemokratisk, økonomisk politikk og velferdspolitikk.
Der har det oppstått et nytt parti på høyresiden som heter Nye Borgerlige, som kombinerer innvandringskritikk eller innvandringsskepsis med en veldig nærmest liberalistisk økonomisk politikk. Så de kommer i veldig mange varianter, og en god del av det politiske innholdet i høyrepopulismen deles jo faktisk også med venstrepopulismen. Christian Tybing-Gjedde, du skal få svare på mye mer enn dette ene spørsmålet. Omtaler du deg selv som høyrepopulist? Nei, jeg synes høyrepopulisme og høyrepopulist er et veldig dårlig begrep. Jaha. For at du må dele det opp. Ja. Jeg finner ikke helt hvor høyre står inn der, og jeg finner heller ikke hvor populismen står der. Det jeg mener er at det er et nasjonalkonservativ bevegelser i europeiske land, som står fokus på det nasjonale, og det er fokus på å bevare. Det mener jeg er et mye bedre begrep, og det selvfølgelig da får du ikke denne stigmatiseringen som mange er ute etter i utgangspunktet, slik at du har satt deg selv i en bås. Du er høyre populist, ergo er det egentlig bare en tullebok. Det er jo det som man egentlig ønsker å si. Men hvis man sluttet hadde sagt nasjonalkonservativ, så hadde det klart at, oi, nå må jeg lytte litt til hva han har å by på. Så dette tar jeg også opp i boken min, det er ikke veldig viktig, men jeg tar opp disse tingene i boken min. Jeg har forklart veldig detalj hvordan jeg ser på dette, og jeg innleder alle mine foredrag som berører dette med å si at alle kulturer har en ting til felles, og det er at de forsvant. Så det kommer jo også den europeiske kulturen å gjøre, den norske kulturen, og alle kulturer kommer til å forsvinne. Men så kommer det noe annet til erstatning. Men det er opp til oss politikere å kjempe for det vi har, og kjempe for det vi har kjært, og ikke si at det skjer, jeg kan ikke gjøre noe med det. For du ser, hvis du går tilbake til Romerriket som varte 1100 år, hvis du spør en romer i år 0, da, hvor det Romerriket var på det sitt aller fremste, tror du Romerriket noen gang går til å forsvinne? Han hadde jo ledd av deg, ikke sant? Det var helt latterlig. Og sånn er det litt i dag. For 50 år siden så ville en europeer sagt akkurat det samme. I dag er man litt mindre sikker. Det som er helt sikkert, vi forsvinner, men vi skal bevare så godt vi kan. Er du enig i Simen Ekerns analyse av hvorfor vi ser denne høyrepopulistiske fremveksten i Europa? Nei, for han sa ikke hvorfor. Nei. Hadde han sagt det, så var det interessant. Grunnen er at folk føler seg fremmedgjort. Folk føler seg at samholdet forvitrer, fellesskapet forvitrer. De ser endringer i sine nabolag som de ikke kjenner seg igjen i. De ser ikke det lille trygge de hadde. De ser ikke at alle barn kommer til hverandre, leker med hverandre når det gjelder ungdom. De møter på skolen, foreldremøtene er ikke der, de føler ikke at de identifiserer seg med hverandre. De ser at de nye identifiserer seg mer med sitt opprinnelsesland, selv om de kanskje er født i Norge, så er de mer identiteter med for eksempel Somalia eller Pakistan. Og så har de denne fellesidentiteten på islam, som gjør at de har ikke det norske i seg, som er veldig, veldig viktig. Du må integrere deg i Norge, og så må vi assimilere verdiene. Og de verdiene som er frihetsverdier, som går på likeverd, likestilling, ytringsfrihet, toleranse, det er det som vi må absolutt kreve. Det er jo egentlig menneskerettighetene. Det må vi kreve. Men det kolliderer med mange av de sharia-oppfatningene som de styrer etter. Om det kommer fra imamen eller det kommer internt, så er det, kolliderer det. Med integrering i Norge, da må du ville bli norsk. De har fått en fantastisk mulighet til å være i dette landet. Og da må de jagge med gripen også, i stedet for å flytte noe av det dysfunksjonelle, de landene de kommer fra, flytte det til Norge og fortsette med dette. Og da kan ikke vi som politikere tillate at dette skjer, men vi må stå opp for det som er viktig for oss, og vi må stille krav. Og der mister litt av demokrati sin kraft. Fordi at vi har så mange ting, vi har sånn checks and balances i alle retninger, vi har så mange foreninger, vi har så mange som skal mene noe, at vi klarer ikke å ta en eneste beslutning uten å få veldig mye kritikk, og så går politikeren tilbake og sier, dette tror jeg ikke var med på. Ja. Så for deg er svaret veldig oversiktig når det gjelder høyrepopulistens fremgang, og det er i innvandring, flyktninger og asylsøkere. Det kommer jo ikke ut av intet. Altså det var jo ikke, for 20 år siden så var jo ikke disse partiene her. De kom ikke, satte seg ikke ned plutselig, da skal vi finne på noe, lage et nytt parti for morgeskyld. De så jo det som skjedde, de fikk et press underfra, og politikk skal komme underfra, det skal ikke komme ovenfra. Og når de politikerne ovenfra forteller at alt er egentlig bare bra, dere har ikke forstått deres eget beste, da blir folk sinte, og så kommer de opp på sosiale medier, har muligheten til å ytre gjennom Facebook og andre steder, og si fra. Derfor sier de at mediene, fake news, falske nyheter, de angriper MSM, mainstream media, fordi at de er jo akkurat lederen i VG og Dagbladet er jo helt like, hver dag. Og DN kan legge på DN også. De sier jo akkurat det samme. Behov for en ny avis. Anniken Huitfeldt, du er leder av Utenriks- og forsvarskomiteen, tidligere statsråd for Arbeiderpartiet, selvfølgelig. Din analyse av de trendene vi ser i Europa? Jeg tror jo at det materielle også er en vesentlig årsaksfaktor her. Nemlig at vi ser økende ulikhet. Vi ser økonomisk vekst i mange land, men det er en liten mindretall som får ta del i denne velstandsøkningen. Hvis vi ser på tyske, vanlige folk i Tyskland, så har de i liten grad opplevd materiell økning de siste årene. Det samme ser vi i USA. Så veldig mange opplever da at de har mindre økonomisk handlingsrom enn det kanskje deres far hadde. Så
Så det tror jeg den underliggende årsaken til også at høyrepopulistene får økt oppslutning. Og så ser vi også at i land som har dårlig regulert arbeidsliv, at innvandrerne tilbyr sin arbeidskraft langt billigere, og dermed utkonkurrerer det som er standarden i norsk eller europeisk arbeidsliv. Så jeg tenker at det også har med mangel på politikk når det gjelder økonomisk utjamning, og mangel på det å stå imot med sterke fagforeninger og et godt organisert arbeidsliv. Men jeg vil gjerne kommentere Tybring-Gjedde også, altså. Ja, ja, men du skal få lov til. Men det skal du selvfølgelig få lov til, men bare et spørsmål til deg. Det skyldes ikke også for eksempel da, i ditt eget parti gjennom de siste 10-15 årene en manglende vilje, eller skal jeg si redsel, til å ta den nødvendige debatten? Jeg tenker at vi tok imot innvandrere i Norge i en tid hvor vi var nettopp ferdig med å ta oppgjøret med hvordan vi hadde behandlet samene og taterne. Og jeg hører at han som har skrevet «Hva ville Gerhardsen gjort?», ja, som tilhører med rødt siden i politikken, han liksom mener at Arbeiderpartiet skal hente opp igjen det Gerhardsen gjorde. Vel, altså, når det gjelder å behandle minoriteter, så tenker jeg at Gerhardsen har ikke løsningen da. Okay. Så jeg tenker at det har vært langt mer komplisert å integrere mange i det norske samfunnet. Jeg totalt uenig med måten Tybring-Gjedde omtaler dette på som behov for assimilering. Men at det har vært mer komplisert enn det vi trodde på 70-tallet, rett etter vi var ferdige med oppgjøret omkring samer og tatere, ja, det har det vært. Er du enig med Kristin Clemet i at Fremskrittspartiet må få ganske mye rett for hva de advarte mot? Nei, for de har gjort opp for pesta debattmiljøet og gjort det vanskeligere å føre en debatt. Mm. Fordi han systematisk her bruker de samme retoriske grepene som dere vil kjenne igjen hvis dere leser Simen Ekern sin bok. Det er de. De kommer hit. Det er en enhet. Og de utgjør en trussel mot oss. Og denne overforenklingen, og det putter alle i en bås, det forpester hele klima og gjør det vanskeligere å diskutere integrering på en god måte. Ok. Det er helt i orden at dere klapper og ler, men ikke buing, og det er ingen tendenser til det foreløpig, så det er bra. Audun Halvorsen, du er statssekretær for Høyre i Utenriksdepartementet, tidligere Forsvarsdepartementet. Sett fra Utenriksdepartementet, hvordan ser trusselen fra høyrepopulisten ut? Spørsmålet til denne debatten er jo om dette er krefter som har overtatt hegemoniet. Mm. Og jeg tror når vi ser på Europa i dag, så er svaret på det nei. De er styrket. Du er ikke enig i titlen på... Jeg er ikke enig i titlen. Hegemoni er det ikke snakk om. Og så tror jeg også det er viktig å huske på at altså, dette er jo ikke nye politiske krefter. De har eksistert i Europa i mange ti år. Front National har hatt mer enn 10% i alle franske valg siden 1986, tror jeg. Lega Nord, som de heter, Lega nå, er det eldste partiet i italienske parlamentet. Det sier jo ikke så mye i Italia. Nei, i Italia så endrer det seg fort, men de er nå tross alt det da. Ikke sant? Og det er heller ikke flere partier enn det var for noen år siden. Så bildet er ikke enhetlig. Og selv om de har felles trekk og representerer ganske like strømninger, så er det også store nasjonale variasjoner. Det er variasjoner i altså hvor lenge de har eksistert. Det er variasjoner i hvilke vilkår de kom til under. Og altså, peace i Polen er ikke det samme som Gyllent daggry eller Jobbik eller Frihetspartiet til Wilders. Så vi må være veldig bevisst når vi diskuterer dette. Altså, dette er ikke en stor sekk som sådan. Det vi jo ser og opplever i vårt arbeid i UD, som hvor dette nå hva skal jeg si, har endret seg, er jo at dette stort sett er partier som er motstandere av forpliktende internasjonalt samarbeid. De har et fiendebilde hvor utlendinger og den store verden der ute, andre stater og internasjonale organisasjoner, de er fiender. Det har kanskje særlig betydning på tre områder som er viktige for oss i vår utenrikspolitikk. Det handler om forhold til EU og europapolitikken. Det handler om det transatlantiske forholdet, og det handler om forhold til Russland. Så jeg kan jo si litt mer om de ulike, men det kan jo ta i debatten utover. Flott. Da har vi hatt den første runde, og nå må dere bare melde på så vi får dialogen i gang. Og vi har hørt nå at det pekes på flere årsaker til høyrepopulismens fremvokst, selv om det ikke har blitt hegemoni. Tybring-Gjedde peker utelukkende på innvandring, integrering, flyktninger, asylsøkere.
mens det jo masse andre. Skal vi forsøke å rydde opp i hva som hovedårsaken? Skal vi ta en runde på det? Kristin Clemet har allerede meldt seg. Skal vi forsøke å se om vi kan komme til en enighet om hva som hovedårsaken til det fenomenet vi ser, eller skal vi gi det opp? Det merker vi ganske fort nå. Vær så god. Altså, en typisk debatt om det skyldes økonomisk ulikhet, ja, eller om det skyldes i hovedsak innvandring. Og det hørte vi nå også, at Arbeiderpartiet i Norge har pekt veldig mye på økonomisk ulikhet. Mm. Og mens de fleste vel peker på at innvandring betyr mer. Men nå går det ikke an å skille de spørsmålene helt, for de henger selvfølgelig sammen. Fordi innvandring også kan føre til økonomisk ulikhet. Men det som ikke gjør bare at kan vel? Men at det er det, ja, det gjør det jo også alltid, ja, på kort sikt selvfølgelig. Men en grunn til at det er litt vanskelig å si at økonomisk ulikhet er hovedårsaken, er jo at de såkalte høyrepopulistiske partiene, som da er veldig forskjellige som vi har hørt, vi kan ikke sammenligne Ungarn og Danmark, de gjør det jo best i de landene som har høyest økonomisk likhet. Så det er et land som ikke rimer med det resonemanget. Men jeg har lyst til å si når det blir sagt til Fremskrittspartiet at det har forpestet debatten, jeg tror også at et side ved høyrepopulismen er at den blir mer og mer ubehagelig, mer og mer polariserende, jo mer megafon man bruker, og jeg tror de bruker mer megafon jo mindre de blir hørt. Altså, jeg tror man må se at det er en liten sammenheng. Og når dere spør her, har de overtatt hegemoni i Europa? Nei, absolutt ikke. Disse partiene har absolutt ikke gjort det. Men i en viss forstand har de overtatt noe, for de har fått alle de andre partiene til å interessere seg mer for å føre en strammere innvandringspolitikk. Det er det de sitter og diskuterer i EU nå, og det kommer sannsynligvis ikke fra ingen steder hen. De er blitt oppordensettende. Men det som er, ja, så, og jeg vet ikke om velgerne egentlig etterspør populismen. Kanskje de etterspør substansen, og at de styringspartiene som nå tar innvandringspolitikken mer på alvor, at de vil, og det er vel sikkert derfor også Arbeiderpartiet reorienterer seg, det er derfor det danske sosialdemokratiet har reorientert seg. Men det som er ubehagelig med populistisk retorikk er at det er en retorikk som er noen mot noen, fremfor noe mot noe. Altså det beste med politisk debatt er hvis du kan diskutere et standpunkt mot et annet standpunkt, og ikke vi mot dere, eller oss mot dem. Det skaper en mye mer uforsonlig stemning, det gjør det vanskeligere å inngå kompromisser. Og virkelig farlig blir det jo når man vil forlate det liberale demokratiet, ja, slik man har gjør i Polen, Ungarn, Tyrkia, Venezuela og så videre. Men det er jo mange land hvor det ikke ser noen tendenser til det da. Tybring-Gidde. Ja, hvor skal jeg begynne? Jeg registrerer at eliten klapper når sosialistene taler. Det sier kanskje litt om Arendalsuka, jeg ikke så veldig overrasket over det. Og så jeg litt kritisk, som jeg også sa til Terje Svabø før debatten begynte, at vi får en innleder som på venstresiden, mens høyresiden som vi faktisk diskuterer ikke får lov til å være med. Så jeg synes det litt underlig, men altså... Jeg flere på høyresiden i dette panelet. Jeg snakker om det som... Jeg vel den eneste som forsvarer det vi snakker om, så vidt jeg har skjønt. Hvis ikke du gjør det, Anniken. Jeg er litt usikker. Nei, da hadde du jo ikke klappet. Nei, men uansett, jeg synes vi skal legge bort den retorikken som Anniken bruker med vulgær og så videre. Jeg er ikke interessert å diskutere på den måten. Jeg synes også både ikke fortjener applaus når man bruker sånne uttrykk. Jeg synes man skal snakke og diskutere politikk. Og så skal man ikke diskutere innvandrere, men at det til politikken rundt det. Og det er også litt til Clemet som var ute og sa at man stigmatiserer eller gjør at man ikke får en reell diskusjon. Man snakker om politikk, hvordan legge opp en politikk som bevarer de nasjonale kulturene som er helt, helt avgjørende. Og da er man antiglobalist vanligvis, og man er anti-EU, for man ønsker å forsvare og bevare nasjonalstaten. Det betyr ikke at man ikke skal handle med hverandre, det har man gjort lenge, lenge før EU, og handle gjør man over hele jordkloden, og det er jeg veldig, veldig for. Og også utveksling av arbeidskraft innenfor EØS-området, det er jeg også veldig for. Poenget er at du kan ikke trekke Afrikas befolkning vil bedobles i 2050. Bedobles. Nigerias befolkning er 400 millioner mennesker. Altså, hvis du tror at fattigdom og nød i Afrika kan løses ved å bringe 10, 15, 20, 30, 40, 50 millioner til Europa, hvis du virkelig tror det i dysfunksjonelle stater som ikke fungerer, så har du misforstått. Da er det din egen samvittighet, korttidssamvittighet, som du prøver å glette over eller forsvare. Men landet gir du banke blaffen i. Og vi har et plikt som politikere å bevare det fantastiske landet vi har, det samholdet, det fellesskapet og de nabolagene som finnes rundt omkring. Det er det vi har en plikt til å gjøre. Da må vi ha en politikk som forsvarer dette, og ikke unnskylde oss med å si at det angriper de, at de mener det, men det er veldig lite, hva skal jeg si, demokratisk eller og så videre. Og når vi snakker om økonomi, jeg har ikke møtt en som er skeptisk til innvandring som er opptatt av økonomi. Ikke en eneste en. Hva sa du nå? Jeg har ikke møtt en som er skeptisk til innvandring som sier at det er på grunn av økonomi, altså deres egen økonomi.
De sier at det koster masse penger, men det ingen som sier at jeg har mistet jobben min på grunn av innvandrere kom hit. Det den retorikken som ofte sosialister bruker, sier at, og ikke minst SV som sier at å, litt mer barnetrygd og litt mer hjelp og litt mer økonomi. Man har så mye velferdsordning I dette landet, likevel så blir folk segregert og kommer ut av det gode samfunn. Mm. Det en plikt som faktisk innvandrere må ta på seg selv. Og jeg snakker ikke om assimilering, jeg snakker sa integrering I det norske samfunn. Assimilering av verdier, Anniken Huitfeldt. Assimilering av frihetsverdiene som også grobunn for de menneskerettighetene som vi går etter. Nå kan dere klappe. Ja. Det I hvert fall ingen tvil om at vi her har en kløft I argumentasjon, og da blir det jo debatt. Vær så god, Anniken. Altså, for å begynne med det Clemet sier, som jeg deler langt på vei hennes analyse, så har jo deres argument hele tiden vært I Høyre at de ansvarliggjør FRP ved å ta dem inn I regjering. Det prosjektet har mislykkes. Hvis vi ser på Sylvi Listhaugs retorikk, så overskuet ikke jeg at det var en retorikk som kunne bli brukt fra medlemmer av regjeringen. Hvis det noen av dere som fulgte med pressekonferansen I går, og ser den I lys av den boka som Simen Ekern har skrevet, som Sandberg hadde, så vil dere se at det jo stor avstand, men det mange av de retoriske knepene som brukes helt systematisk, som høyrepopulistene bruker. For det første, han kaller Arbeiderpartiets leder for Hamas Jonas. Og det har jo gjenklang I en sånn YouTube-video som går på nettet, hvor han blir anklaget for å lyve om sitt forhold til Hamas. Så han vet jo hva slags publikum han snakker til. Det en systematisk angrep på norsk presse, norsk offentlighet. Og det at han misforstått av alle. Så vi ser nå at FRP I regjering har legitimert den måten å argumentere på I større grad. Det politiske ordskiftet har blitt mer polarisert. Og jeg ser jo også, og jeg tenker at mediene også har et ansvar for å bringe den nyanserte debatten inn. Fordi at når vi ofte blir invitert til debattstudio, så husker jeg ble invitert med Børge Brende I fjor. Og det synes altså en redaksjon var veldig kjedelig, for vi var for enige. Og da tenker jeg at da taper vi litt. Vi trenger også et nyansert politisk ordskifte. Men forstår jeg da dit hen, Anniken Huitfeldt, at du setter likestegn mellom FRP og... Nei, det gjør jeg ikke. Og det vil komme veldig klart fram hvis dere leser boken til Ekern. Den viktigste forskjellen at FRP et rent høyreparti. Mens de andre orienterer seg, som Clemet inne på, mer med å være noe begge deler. Så det den viktigste forskjellen. Og det også mange forskjeller på de ulike partiene, og derfor så skal ikke jeg heller gå I fella og bli unyansert når jeg omtaler altså høyrepopulistene, for det mange ulikheter. Men dere vil kjenne mye igjen, hvis dere leser boka til Ekern, I det norske politiske ordskiftet. At man til stadighet offer, at man snakker på vegne av folket, og at pressen imot meg. Og denne stigmatiseringen av å egentlig fyre opp under det hatet som mitt parti og det har blitt også diskutert her under Arendalsuka. Har Anniken Hamas, Jonas. Har Anniken Huitfeldt lest boka di riktig, Simen? Ja, altså, jeg mener jo at det ganske åpenbart at det en del av Fremskrittspartiet som jeg ikke kan forstå annet enn at vil helt uproblematisk passe inn I en ganske bred definisjon av høyrepopulismen. Det vi kan kalle Listhaug-fløyen, måten Tybring-Gjedde snakker om identitetspolitikk som det avgjørende her, at det en kultur som truet som vi må forsvare, fordi ellers så kommer nabolagen vår til å rase sammen. Denne måten tenke den store konflikten på, jo det som binder disse partiene som eksplisitt samarbeider sammen. Men det der, den leken om hvem som ligner på de andre, jo ikke så relevant lenger. Fordi, både fordi at dette en bevegelse som har en helt annen selvtillit og kraft nå enn før, og fordi at de faktisk eksplisitt inngår samarbeid. Jeg tror ikke det så farlig lenger. Bare for å spørre deg, du følger jo europeisk politikk, ikke bare I Italia, men europeisk politikk. Den debatten vi har her, og det du har hørt hittil, minner det om debatten I andre europeiske land, eller vi også her noe for oss selv I Norge? Nei, den jo veldig lik I veldig mange europeiske land. Det gjelder jo også hvilke saker som diskuteres. Senest I forrige uke ville den italienske innenriksministeren at alle offentlige bygg og havner I Italia skal ha et krucifix for å markere
hva slags land man har, og den diskusjonen som fulgte etter. Slik at når flyktningene kom, så blir de møtt av et kors. Det var det første man skulle se når man var reddet i land, at man forstår hva slags kristen kultur man kommer til. Og så fikk han voldsomt motbør fra Vatikanet, fra kirken, som mener at han misbruker korset. Og diskusjonen der minnet jo veldig om Listhaus krucifiksdebatt, både argumentene for og mot. Men det jo utallige sånne eksempler, selvfølgelig. Det som jeg synes interessant, hvis jeg får bare komme med en replikk til denne ideen som utbredt og som Clemet bringer fram, altså at Fremskrittspartiet fortjener honnør for å ha sett det de andre ikke så. Og på noen vis så kan man jo se at det stemmer, fordi debatten har flyttet seg i den retningen, men det jeg synes kanskje mangler av og til er jo realismen i en del av forslagene fra den realistiske, det realistiske synet i innvandringspolitikken. Hvis vi ser på asylleire i Afrika for eksempel, som ofte trekkes fram som eksempel der Fremskrittspartiet var tidlig ute. Mm. Det er jo fortsatt ikke realistisk. Det er jo fortsatt ingen land i Nord-Afrika som vil ha disse leirene. Mm. Det er fortsatt ikke en politikk som fungerer. Det samme gjelder stansen i redningsarbeidet i Middelhavet. Vi fikk sikkert ikke sett det, men det var et stort tema i partilederdebatten i går. Nå må vi ta litt kjappere replikker her, uten at vi skal stresse. Definitivt ikke. Det var først Tybring-Gjedde og så Kristin Clemet. Ja, altså, det med asylmottak i Afrika, ja, det var en FRP-idé først, og det andre hang seg på. Nei, det veldig vanskelig å få til. Men hele asylinstituttet vil kollapse på et eller annet tidspunkt. Det vet alle, så kan vi ikke bare si at okay, vi må finne en annen måte enn det vi holder på med i dag. Og det hjelper heller ikke å ha en kvotesystem for flyktninger, som gjør at det kan komme 100 000, 200 000, 300 000. Det løser jo ingenting. Bortsett fra at alle nasjonale kulturer i Europa blir litt mindre nasjonale. Og jeg vil bare veldig, veldig kort lese noe som litt morsomt. Fordi at som man dreier seg om høyrepopulisme. Ja, det dreier seg om nasjonal kultur, og det er ganske viktig. Greit. Fordi at man snakker om vern av norsk kultur. Jeg hadde mange debatter med Hadia Tajik tidligere om det, det finnes ikke, og det rømmegrøt og så videre. Men skal jeg lage en sånn aforisme om dette? Hvis jeg, i himmelen er politiet... Du siterer deg selv nå, ikke sant? Ja, jeg lager en sånn... I himmelen er politiet engelsk, mekanikerne tyske, kokkene franske, elskerne italienske, og alt organiseres av sveitserne. I helvete derimot er kokkene engelske, mekanikerne franske, politiet tyske, elskerne sveitsiske, og alt organiseres av italienerne. Og alle skjønner hva jeg sier. Det vil si at landene er ulike, de har ulike kvaliteter, ulike ting. Selvfølgelig er det ikke sånn at alle italienere er gode elskere, vil jeg anta. Men det er sånn at vi har en forståelse av landene rundt oss. Og den forståelsen, den nasjonale kulturen, skal vi være stolte av. Om det er italiener eller om det er nordmenn. Det er ikke det vi sagt at vi går i krig med hverandre. Vi kan være veldig glad i hverandre og samarbeide med hverandre. Men de er ulikt. Når vi reiser rundt, så vil vi møte ulike kulturer. Vi vil ikke møte en sammensmeltet EU-sammensmeltet digel med halve Afrika inkludert. Vi ønsker ikke det, og det løser heller ingenting. Og vi er jo over statsbudsjettet i Norge opptatt av å redde kulturer over hele verden. Se på statsbudsjettet, vi skal jo redde kulturer i Tibet, og vi bruker masse penger på å bevare kulturer over hele jordkloden. Men norsk kultur, enten så finnes den ikke, eller så er det ikke nødvendig å forsvare. Kristin. Ja, når jeg sier at vi burde anerkjenne noe av det Fremskrittspartiet har stått for, så er det fordi jeg mener at hvis vi skal bidra til en mindre polarisert debatt, så må vi også koste på oss å ha litt dialog. Og la oss ta Sylvi Listhaug. Jeg har kritisert henne sønder og sammen for veldig mye av det hun har sagt og gjort. Det er bare å gå inn og lese bloggen min. Men jeg synes også hun urettmessig er kritisert i enkelte saker, hvor man vil misforstå det hun sier. Og jeg kan bare bekjenne for egen del. Altså, på 90-tallet var jeg aktiv i Høyre. Jan Pettersen var leder av Høyre. Da husker jeg han sto på et landsmøte, og så sa han at han syntes vi skulle få obligatorisk språkopplæring, eller norskopplæring for innvandrere. Da tror jeg jeg var på forsiden av Aftenposten, og ga uttrykk for at jeg mente det var rasistisk å kreve det. Noe i den duren. Det mener jeg ikke lenger. Jeg husker det godt. Ja. Sånn at det må være jeg som har alltid vært en innvandringsliberaler. Jeg synes det er riktig at jeg erkjenner at jeg overskuet ikke alle utfordringer knyttet til stor innvandring. Og at det var mulig å si det. Jeg tror det kan bidra til bedre dialogen. Ja. Når det gjelder da Fremskrittspartiet, hvorvidt de er høyrepopulister, så er det forsket på det. Så det som eneste parti. Fordi Anders Djupskås, som er forsker, han forsker egentlig på høyreekstremisme, men han har også forsket litt på høyrepopulisme, og har sett på Fremskrittspartiet, og nå husker jeg ikke farten om det er medlemmer eller velgere, så det må jeg sjekke, men i hvert fall så fant han fire ideologiske grupper i Fremskrittspartiet. En som han kalte, som vi vel ville kalle da populister, en kristenkonservativ, en sosialdemokratisk gruppe og en liberalistisk gruppe som er ganske positiv til EU og innvandring. Så det partiet er sammensatt som mange andre. Og så vil jeg bare si at
teorien om at høyrepopulismen vokser mest der de får samarbeide med de tradisjonelle høyrepartiene, det stemmer nok heller ikke. Det har vi laget en liten utredning om i Civita, som man kan studere hvis man vil. Så de vokser kanskje mest der man ikke blir lyttet til det. Og det som er spennende fremover er jo hvordan sosialdemokratien i Europa vil forholde seg til dette. Og Danmark er jo et parti nå hvor sosialdemokratiet gjør det ganske bra. Og kortversjonen av det sosialdemokratiet i Danmark har gjort, sånn som jeg bedømmer det, er at de har gått til høyre gåsøgne da, når det gjelder innvandringspolitikk, og konkurrerer klart med Dansk Folkeparti om å ha eierskapet til innvandringspolitikken og retorikken, og så gått litt til venstre når det gjelder velferds- og økonomisk politikk. Og så er det et utrolig spennende valg i Sverige om bare noen uker. Ja. Du ser ut som du er veldig spore, Annika. Du skal straks få det, men Audun Halvorsen har bedt om replikk, vær så god. Jeg skal ikke trå sånn midt inn i partipolitiske diskusjonen mellom Kristian og Anniken her. Men jeg tenker samtidig, jeg er enig med Kristin Clemet i at den norske debatten er bedre enn debatten i mange andre land. Og den er, jeg oppfatter den som mer realistisk, jeg oppfatter den som stort sett mindre polariserende og med mindre polariserte ytterpunkter. Og du nevnte Sverige, altså se på hva som skjer i et land hvor man undertrykker den debatten i egentlig de facto i mange ti år. Det er en åpenbar grunn til at Sverigedemokraterna nå ligger an til å bli kanskje Sveriges største parti ved valget. Så det er fordi de ikke har tatt debatten. Ja, ikke sant? Men Annika Wittfeldt, nå skal du fore, og så hvis du svarer på dette først, og så sier du det du egentlig har tenkt etterpå. La meg først få lov til å si. Ja, ikke sant? Det er en betydelig prosess gående i Arbeiderpartiet om disse spørsmålene som gjør hvordan dere skal manøvrere når det gjelder flyktninger, asylsøkere og integrering. Føler dere presset fra Tybring-Gjedde? Nei, men det som er det viktige å få med seg er jo at i folkevandringens tidsalder, hvor mange mennesker kan betale for menneskesmuglere for å komme til Norge, da må vi være nøye på at de som vi gir opphold, at det ikke er de som har hatt penger til å komme seg hit, men at det er de som har et reelt beskyttelsesbehov. Så det mener jeg hele grunnlaget, og derfor er jeg grunnleggende tilhenger av at vi for noen år siden sa ja til å ta imot kvoteflyktninger fra FN, fra Syria. For det var basert på de som hadde de største behovene. Og hvis flere land i Europa hadde valgt den modellen, så hadde kanskje flere sett at det er en vei ut av denne flyktningeleiren, uten om å betale menneskesmuglere masse penger, ved å legge ut på en farefull ferd. Så jeg mener jo at når vi går inn i en tid hvor flere ønsker å komme hit, så må vi være nøye på om de har et reelt beskyttelsesbehov. Og det må være grunnlag, og det tror jeg alle politiske partier i hele Europa er opptatt av nå. Jeg vil gjerne bringe, du skal få ordet i neste folk også, jeg vil gjerne bringe debatten litt videre, og vi begynner med deg, Simen Eken. Vi ser at i flere land, Ungarn, Polen, Slovakia, Østerrike og så videre, så får altså høyrepopulistiske partier sterke posisjoner. Og hvis vi bruker Viktor Orbán i Ungarn som eksempel, så ser du at han bruker sin makt til å angripe demokratiet, til å angripe folkestyrets prinsipper, og innfører det som vi kaller det illiberale demokratiet. Er vi vitne til i Europa på grunn av høyrepopulistene en kamp om de demokratiske grunnprinsippene? Ja, jeg tror i noen grad at vi er det, og jeg tror nok ikke at det er så enkelt at vi kan tenke oss at den utviklingen der er noe som bare kjennetegner Polen og Ungarn. Nettopp fordi at en del av grunnideene som Viktor Orbán representerer for eksempel, er jo noen av de samme angrepene på institusjonene, på de mekanismene som demokratiet har for å nettopp filtrere liksom, hva folkets røst er for noe, og hva en sterk politisk leder kan tillate seg av handlekraftige tiltak uten å bli forstyrret av pressen eller av rettsvesenet. Og det er jo disse institusjonene Orbán angriper, og det er jo disse institusjonene som også blir angrepet av deler av høyrepopulismen i Vesteuropa med mye av den samme begrunnelsen. Og det er også derfor altså, en mann som Matteo Salvini, som jo altså er en anerkjent politiker, innenriksminister, han har vært det i veldig mange år, men han har vært eksplisitt i alle gangene jeg har intervjuet han over mange timer
på at Viktor Orbán et forbilde. Så dette ikke en lek med noe som skjer langt unna i Øst-Europa. Dette jo faktisk en del av dette ideologiske prosjektet som jeg snakker om. Da. Som noe annet enn en folkets røst, kanskje. Kanskje folket egentlig ikke riktig hadde sett for seg at det var det de ba om, da de sa at de var sinte og opprørte for noe. Det vel litt av poenget mitt, da, at dette her sammensatt, og det handler om ting som har skjedd, men det handler også om ideologiske prosjekter som man kanskje skal følge litt bedre med på. Da. Mm. Får dere mange bekymringsmeldinger fra stasjonen i Europa om hva som holder på å skje til Lude? Ja, vi gjør det. Og hva står det? Det står mye av de tingene som Simen har vært inne på nå, og så det som betydelige til dels nasjonale variasjoner. Ikke sant? I noen land sitter disse partiene i regjering, i andre land de helt marginale. Men for å ta Ungarn som et eksempel, altså vi, utenriksministeren, har uttrykt dyp bekymring for utviklingen i Ungarn. Og det handler om angrepet på institusjonene, det handler om angrep på rettsvesenet, det handler om det vi jo merker spesielt konkret, vil jeg si, jo hvordan rommet for sivilsamfunnet snevres inn. Og der har jo vi en direkte kontakt og en direkte inngang gjennom EØS-midlene. Nettopp. Ungarn det eneste landet vi nå ikke har ferdigforhandlet avtale om EØS-midlene med, og det altså ikke tilfeldig. Mm. Og bare kanskje du skal bruke to ord slik at salen, det ikke sikkert alle skjønner hva EØS-midlene har med dette, men vi bruker, Norge bruker EØS-midlene også til å fremme demokratiske prinsipper, ikke sant? Ja, altså EØS-midlene jo, hva skal jeg si, Norges bidrag til å både bidra til å utjevne sosiale og økonomiske forskjeller i Europa og forbedre forholdet til da de 15 EU-landene med lavest BNP per capita. Ungarn er fortsatt et av dem. Det har også et sivilsamfunnselement hvor vi kan støtte sivilsamfunn i disse landene, da gjerne i samarbeid med norske partnere. Og det skal være midler som forvaltes av en helt uavhengig fondsoperatør. Og så står da kampen nå om hvordan man skal, hvem som egentlig skal kontrollere bruken av disse pengene som sivilsamfunnet skal få. Ja. Annike Huitfeldt, det står om demokratiske prinsipper, ikke minst ytringsfriheten. Ja, og det jo slik mange institusjoner angrepes i mange europeiske land. Og dette jo ledere som velges av flertallet av folket, som i mindre grad opptatt av mindretallets rettigheter, og som bruker valg for å styrke sin maktbasis, men det de strammer inn på to ting. Det den frie pressen er under press. Vi ser også verbale angrep på pressen fra mange politikere, og domstolen, som ikke får være uavhengig. Så jeg tenker at norsk politikk, vi har vært veldig glad for at flere land i de siste årene har avholdt valg siden 90-tallet, og sier at det på en måte et bevis på framgang. Men sannheten jo at veldig mange av disse valgene i økende grad blir manipulert på grunn av at makthaverne kontrollerer domstolen og pressen. Og jeg vil ikke sammenligne alt det som skjer i mange europeiske land med USA, men jeg tok feil når det gjaldt Donald Trump. For jeg satt altså på nyhetene dagen etter og sa at det kommer til å bli bedre. Og hans angrep på pressen spesielt, det alvorlig. Hans angrep på de demokratiske institusjonene, det alvorlig. Og det fordretter meg etter det jeg mener, altså at et mer nyansert offentlig ordskifte, hvor det ikke alltid de som har de sterkeste meningene som skal fylle debattflatene, det tror jeg en viktig medisin mot den type angrep som vi ser, som jeg synes skremmende. Tybring-Gjedde, du bekymret for disse angrepene på demokratiske grunnprinsipper i Europa? Ja, vi skal verne om demokratiet, det helt åpenbart. Men man også har en forståelse. Jeg stoler mer på folket. Folket bak, det sier, å, du må ikke snakke om folket, for alle snakker om folket. Men når folket sinte, så det politisk oppe å lytte. Og ikke belære folket. Si at dere tenker helt feil, dere tar helt feil. Velkommen og leve i mitt nabolag en liten stund, skal vi se hvor feil du tar. Poenget at du kan ikke påpeke folk og si at det hør her, det dere sier, jeg hører det sier, men det tar feil, vi skal gjøre så godt vi kan, men det tar feil. Det har begynt å skje i Europa. Da blir folk veldig, veldig sinte, og de blir sintere og sintere, jo mer skjellsord du vil slenge på dem. Og du snakker om at mangfold bedre, og dere enfoldige, vi mangfoldige, flerkultur bedre enn nasjonalkultur og monokultur.
Du hører hele disse tingene, for flere er selvfølgelig bedre enn én. Men nå snakker jeg om angrepet på prinsipper som ytringsfriheten, på domstolens uavhengighet. Ja, hvem det som angriper hvem her? Jeg trodde det var de som representerer meg som blir angrepet her hele tiden, at vi bruker ytringsfriheten feil, eller vi bruker gale ord, eller så er det min ytringsfrihet dere er opptatt av, eller er det deres ytringsfrihet som er veldig viktig? At jeg føler at jeg har rett til å ytre meg akkurat som de andre skal ytre seg, og det står en debatt nå for å ytre meg, og jeg er ikke redd for at de som representerer mine synspunkter skal forby ytringsfriheten. Men ikke glem, vi har en offentlig finansiert presse i dette landet, og den er ganske konform. Men du, nå tror jeg faktisk du misforstod meg, og det er sikkert med vilje. Nei. Nei, men det jeg mener er at, la oss ta Ungarn som eksempel da. Ja. Der går jo regjeringen nå til angrep på den uavhengige domstolen, til et uavhengig rettsapparat, og da går til angrep på en fri presse og på uavhengige organisasjoner. Og jeg spør, deler du den bekymringen? Ja, jeg synes ikke det er positivt at demokratiske institusjoner angripes. Men du må ha en forståelse for hva som foregår. Det liksom sånn, vi er bekymret for Orbán ferdig, men hvorfor skjer det? Ja. Altså, hva er det han representerer? Han får 48% ved valget. Altså nesten rent flertall. Mm. Så det er ikke sånn at Ane og Ungarer er en... Jeg holdt på å si hva det motsatte. Altså, ikke tro på demokratiet, det er jo ikke sånn. Det er fordi at de ønsker å bevare sin egen identitet, sin egen kultur. Og det må ikke være noe skjellsord. Det må være noe positivt. Man må heller hegne opp det norske, hegne opp det ungarske, i stedet for å prakke det ned og snakke om EU og Europa, og som om det skulle være noe erstatning for nasjonalstaten. Mm. Hvis du ikke gjør det, så blir folk sintere og sintere og sintere. Da kommer kampen mot demokratiet. Da vil ikke de akseptere at domstolene sier... Vel, politikerne mente at det ikke skulle komme inn 2000 asylsøkere, så sier domstolene jo, det skal komme inn for at det er en lovparagraf for at sånn og sånn, det skal komme inn allikevel. Det er den type form for angrep på demokratiet som foregår, for eksempel i Ungarn. Men nå snakker vi om det som virkelig er farlig, da. Altså den liksom autoritære og ekstreme høyrepopulismen, og vi får jo si at Francis Fukuyama måtte skrive litt flere bøker enn han hadde tenkt. Han skrev en bok, han, at nå har liksom det liberale demokratiet vunnet, og nå vil alle bare alt bare bære i den retningen, og det har de jo ikke gjort i det hele tatt. Kina har overlevd uten å bli et demokrati. Vi har fått en president i USA som ljuger i annen setning, og vi ser altså land i Europa hvor man angriper maktdelingen i vårt liberale demokrati og ytringsfriheten, mediene og så videre. Så er spørsmålet, kan dette smitte over liksom til alle land? For det er jo høyre populistiske og populistiske tendenser i alle land. Ja, jeg tror de landene som tidligere ganske nylig hatt et autoritært styresett, de er litt mindre vaksinert. Mm. Altså, jeg tror vi er bedre vaksinert fordi vi er en grunnfestet rettsstat og et liberalt demokrati, enn land for eksempel i Østeuropa som nettopp har opplevd autoritært styresett. Men kanskje ikke USA? Nei, altså USA, men vi kan jo diskutere, blir det et illiberalt? Altså, det er vel et spørsmål. Trump blir jo ikke sittende til evig tid. Altså, mange sier at nå har vi den presidenten som har løyet mest noensinne, men den forrige presidenten var den som løy minst noensinne. Ikke sant? Så det er ikke sikkert at vi har kommet til en konklusjon der da. Men noe jeg tror vi trenger i vårt eget land, det er, vende tilbake til min gamle jobb som utdanningsminister, altså jeg tror unge mennesker må lære mer om det liberale demokratiet. For det er foruroligende mange som svarer, hvis man spør hva demokrati er, det er at flertallet bestemmer. Og så enkelt er det jo ikke. Mindretall skal beskyttes, og flertallet kan ikke bestemme hva som helst. Borgerne skal også beskyttes mot staten. Og her kan man si at her er det jo partier som har andre demokratisyn. Altså man finner igjen, som det ble sagt av Simen vel, at høyre populistisk parti vil være tilbøyelig til å ønske seg mange flere folkeavstemninger hvor flertallet bestemmer. Men det er jo også programmet til Rødt og delvis SV, så vidt jeg vet, ikke sant? Så her møtes de i et litt annet demokratisyn. Og jeg synes av og til også, når vi hører debatter blant våre politikere, at man av og til hører en litt lemfeldig omgang med maktdelingen, beslutningsprosedyrer og så videre som tilligger vårt demokrati, som kan gjøre litt bekymret. Bare et sånt eksempel i forbindelse med denne ulvesaken, som ikke kan alle detaljer om, da Vidar Helgesen i krig. Ja. Men så ble det jo sagt fra, det var vel Senterpartiet som sa et eller annet, at da man tolker loven annerledes. Ja. Ikke sant? Og det tilligger det jo ikke politikere å gjøre, for å si det sånn. Det, loven er loven. Nå skal vi ha noen raske replikker først fra Simen Eken. Også politikere må følge loven. Simen Eken, så Anniken Huitfeldt.
Ja, nei, jeg tror jo nettopp det, altså, at forsvar for de institusjonene noe som man glemmer ofte I den diskusjonen, at det ikke bare om islam og innvandring. Grunnen til at Orbán lukker grensene jo blant annet det, men det finnes jo ikke noen særlig innvandrere I Ungarn, og hovedgrunnen antagelig at det et oligarki som skal berike seg selv, sånn som det ofte sånn. Dette jo ikke sånn, så enkelt at det liksom et folk som ber om alt dette rundt omkring I Europa, og så må vi forstå det som skjer I Ungarn på grunn av en berettiget folkelig reaksjon. Det tror jeg den feilslutningen som man gjør. Men det finnes også andre måter å gjøre det på. Jeg synes Emmanuel Macron interessant når han sier I valgkampen «Disse politikerne mine sanne fiender, og jeg skal gå I kamp med dem». Og det høres ut som en oppskrift på polarisering, som kanskje funker bedre I et land der man skal velge mellom to alternativer. Men det han understreker jo det. Det er ideologene som mine fiender. Det ikke velgerne. Det problemer som oppfattes. Så det diametralt motsatte løsninger som presenteres, og det ikke gitt at det de høyrepopulistiske løsningene som representerer folkets røste. Og da kan man bli litt flinkere til å tenke ut andre alternativer selv, hvis man representerer et annet parti. Annike Huitfeldt, og så Tybring-Gjedde. Den spanske statsministeren Zapatero, som var den første som innførte en ekteskapslov for homofile, han ble spurt, hvorfor gjør du dette? Og da svarte han at å leve et demokrati handler ikke bare om å følge flertallets oppfatning. Det handler også om at jeg skal sørge for at ingen av borgerne I Spania blir diskriminert. Og dette jo helt fundamentalt for å forstå hvordan demokrati skal fungere. Og det jo nettopp denne kampen mot diskriminering, mot hatefulle ytringer, som helt avgjørende for å skape et inkluderende samfunn. Derfor måten vi snakker om samfunnet på, med på å skape det samfunnet vi en del av. Måten jeg som politiker snakker på, betyr noe for måten min sønn vokser opp med naboer fra mange deler av verden. Så det synes jeg vi underdriver, og derfor jeg enig med alt Clement sier. Men han glemt en ting. Og jeg synes ikke Høyre gjør leksa si. Jeg synes dere skal rette dere opp I ryggen og sette noen grenser for hva FRP kan ytre. Vara var på vegne av regjeringen som samlet. Vara var en av de innvandringsliberalerne I FRP. Han meldte seg ut fordi at Carl I. Hagen var for ekstrem. Så hørte jeg han på hans første diskusjon mot Raymond Johansen. Stod på Dagsrevyen. Han ble spurt hvorfor øker kriminaliteten I Oslo? Og da svarte han noe han ikke kunne sagt før, men han har kjøpt hele pakka til FRP. Og det er Arbeiderpartiets innvandringspolitikk som årsaken til at kriminaliteten øker. En fullstendig unyansert oppfatning av hva som årsakene til kriminalitet. Og da tenker jeg at Erna Solberg må ta et økt lederskap på måten vi omtaler hverandre på. Okay. Derfor ikke bare dette diskusjonen mellom Christian Tybring-Gjedde og meg, men også et diskusjon om Høyres ansvar. Ja, og vil du ta og svare på vegne av Høyre? Ja, jeg kan forstå godt det, fordi jeg tror det diskusjonene mellom regjeringspartiene tar vi internt. Ikke sant? Og vi diskuterer mye. Og jeg ikke enig med alt Christian har sagt her. Og det friske diskusjoner av og til. Og jeg tar ikke Anniken Huitfeldt til inntekt for alle hun samarbeider med overalt I norske kommunestyrer og eventuelt vil måtte samarbeide med I regjering. Mm. Jeg tror vi skal ha respekt for at det ulike, både ulik politikk, politiske standpunkter og av og til ulik retorikk. Okay. Og bare på det, altså på politikken, så jeg tenker det også viktig å se på politikkens innhold. Huitfeldt nevnte innvandringspolitikken her I stad. Og der det realiteten I politikken jo at det stor kontinuitet og bred enighet. Ikke sant? Så, og det mer, politikk mer enn retorikk. Ja, men da holder vi oss til trusselen mot demokratiske grunnverdier. Vær så god, Tybring-Gjedde. Ja, for det første, det brant 100 biler I Sverige i går natt. Ja. Ja. Det var ikke Medelsvensson som pønte på de bilene. Det vet du. Jo, det vet jeg, for at alle andre bilbrander hadde vært der. Hvis du hadde vært det, så hadde det vært helt fantastisk at du skulle endre. Men ta den da. De har tatt to av dem allerede, da. Så de var på, den ene var arrestert I Tyrkia, så jeg tipper at de har innvandrerbakgrunn. Så det hadde noe med innvandringspolitikken å gjøre. Det ikke dermed sagt at alle innvandrere tenner på biler,
Men det snakker om at innvandringspolitikken har gått så fort, at dette fellesskapet som viktig at det blir en del av, integreringsprosessen har ikke fungert. Det har gått alt for fort, slik at de som har kommet her har ikke klart å verdiassimilere seg eller kulturelt integreret i den svenske kulturen, det svenske samfunnet. Hvis vi kan være enige om det, så må vi finne en måte å da redusere tempoinnvandringen og bedre metode for å få verdiassimilering og kulturell integrering. Kan vi være enige om det, så det veldig fint. Og så når det gjelder journalister, 8 av 10 europæere ønsker å stanse, eller er ikke flert... Spørreundersøkelsen fra Chatham House viser at et flertall i 8 av 10 europæiske land ønsker å stanse all videre innvandring fra muslimske land. Ikke sant? Hvis du har det som utgangspunkt, og det er også ute og sånn, det var den viktigste saken ble presentert på TV2 i går kveld, den viktigste saken med velgerne i Norge er innvandring. Og når du da sier at partiene sier at nei, vi får det ikke til, vi kan ikke gjøre noe, vi må snakke sånn, og så blir innvandringen på det samme nivå som den har vært hele tiden, da blir folk sinte. Det er det jeg sier, de blir sinte, og de går på nett, og de sier helt sjofle ting og helt motbydelige ting på nettet. Det er det som det er konsekvens av det som skjer. De blir altså ikke lyttet til. Hvis man lytter til folk og fører en streng innvandringspolitikk, og gjør det som folket sier, det er det demokratiet dreier seg om også. Ja, men det jeg forsøker å få deg til å være med i en diskusjon om, er bekymring for angrepet på demokratiske pilarer i Europa. Ja, og da var jo Anniken ute og sa at det skulle ikke begrensning på Fremskrittspartiets ytringer. Det var en dårlig start, synes jeg da. Jeg synes at ytringsfriheten er viktig, og jeg vil ikke legge demper på den. Selv om hun bruker vulgæruttrykk mot meg, så kommer jeg ikke til å bruke det tilbake med henne. Jeg kommer til å forholde meg til ordentlig retorikk, skikkelig retorikk, og ikke bruke vulgæruttrykk. Jeg angriper ingen innvandrere, men jeg angriper innvandringspolitikken når jeg mener den er gal. Ja, du skal straks få ordet, Simen Eken. Vi begynner å nærme oss slutten på dette ordskiftet. Jeg forstår at vi kan være enige om at høyrepopulistene ikke har overtatt hegemoniet i Europa. Men hva gjelder det å være oppmerksom på nå, fremover, Kristin Clemet? Altså, jeg tror det er viktig å tenke på politisk lederskap. Det er ikke bare å gjøre det folket sier, men det er ikke bare å gå langt foran folket heller. Altså, politisk lederskap er både å gå foran og midt i. Og jeg tror at hvis man ikke går midt i det hele tatt, så går det galt. Og jeg tror at når Europa nå på mange måter endrer innvandringspolitikk, så er det dels fordi de har endret mening om det, men det er dels fordi de forstår at folket kanskje ikke har ønsket den innvandringspolitikken som de liberale elitene har ønsket. Og jeg tror jeg så et tall i dag som publiseres på et møte Civita har etterpå her fra Sverige. Hvis jeg ikke husker feil, så viser målinger nå der at 60% av befolkningen svarer at innvandring til Sverige har vært alt for høy. Altså ikke for høy, men alt for høy. Og det er veldig høye tall. Dette er rett før et valg. Ja. Det skal bli spennende å se resultatet av det. Men jeg tror fremover, kan bli størst. Ja, kanskje. Vi er nødt til å ta globaliseringens negative sider mer på alvor. Vi er nødt til å fordele velstanden som kommer ut av globaliseringen på flere. Nå snakker jeg ikke primært for Norge, for vi er ganske flinke til det, men i Vesten i det hele tatt. Og så tror jeg det er lurt ikke å snakke ned motstanderne. Mm. Altså prøve å skjerpe seg i debatten og dialogen. Og så tror jeg at vi må også, det har vært en tendens til, jeg har sikkert vært med på den selv også, at vi sier at det er umulig å gjøre noe, for det er bare utviklingen, ikke sant? Det er bare noe internasjonalt. Dette sier vi jo blant annet i Norge når det gjelder EU, fordi vi bare har en så svak tilknytning. Og det hører man av og til hvis det er en politiker som løfter munnen og sier at jeg vil gjerne endre konvensjonene. Så sier man, det går ikke an, det kan du ikke snakke om, ikke sant? Men selvfølgelig kan man snakke om det. Altså troen på at politikk kan gjøre en forskjell, selv om veien frem er veldig lang. Så jeg måtte gå litt mer i meg selv, altså ikke karakterisere motstandere og andre standpunkter så mye, men heller prøve å debattere med ordentlige argumenter. Det tror jeg er en fordel. Takk skal du ha. Prioritet 1 for deg, Tybing-Gjedde, for å forhindre da at det blir et hegemoni av de såkalte høyrepopulistene. Da tror jeg skal endre navn for det første. Kalle dem nasjonalkonservative, som er mer et honnørord som de faktisk er. Og vi skal ikke forby noen ytringer, men vi skal oppfordre også våre politikere til å lytte til folket. Selvfølgelig har vi mange institusjoner rundt som bidrar også, men vi kan ikke ha det sånn at sånn som det er i dag, for eksempel på stortingsjournalister, hvor 41% stemmer på de tre ytterste på venstresiden, og det er bare 2% som stemmer på Fremskrittspartiet. Det sier ganske litt om utviklingen, hvordan media har gått på venstresiden, klassisk. Og vi ser det også i veldig mange institusjoner, og slik applausen til å begynne med her, så vet vi hvor eliten sitter.
Det gjør at dette reelle demokratiet som veldig opptatt av å beskytte, kanskje ikke så effektivt og så veldig oppegående og så veldig velfungerende som vi later til å tro. Og derfor blir også folk sinte. Vi skal lytte til folket. Folket bestemmer i utgangspunktet. Selvfølgelig skal vi checks and balances, men folket skal bestemme. Anniken Huitfeldt. Ja. Altså for det første så vil jeg forsvare det nyanserte politiske ordskiftet. At ikke man skal kun komme til ordet når man har de ytterliggående meningene. For det bidrar til en bedre offentlig ordskifte. Og at skandalene får mindre plass. Og at det som er de reelle politiske valgene får større plass. Og jeg synes jo at det er for lite debatt, og det har vi som politikere også et ansvar for de reelle politiske valgene som vi står omfor. Så må jeg si at jeg også vil forsvare de politiske kompromissene. Det er en verdi i Norge. Der en har vært en verdi i det amerikanske samfunnet, det er ikke slik lenger nå. Og det at vi snakker med hverandre, på tvers av politiske skiller, om store, viktige nasjonale saker, det mener jeg har en veldig, veldig sterk egenverdi. Så synes jeg også det offentlige ordskiftet at vi må slutte med én ting, og da tror jeg alle kan tenke sånn. Og det er at én ting er å argumentere mot hverandre, men det å mistenkeliggjøre en annens mening, det at jeg pålegger deg nærmest å være en demon, eller pålegger deg å ha en ond hensikt, det i hvert fall det utenrikspolitiske ordskiftet mindre av enn i det nasjonale ordskiftet, og det tror jeg noe som alle debattanter i det offentlige norske ordskiftet kan lære noe av. Jeg vil si meg enig med absolutt alt det Anniken sa nå. Jeg synes det var en god oppsummering. Men det jeg kan si som vi kommer til å ha oppmerksomheten vår rett mot fra UD-side, det jo hvordan disse partiene kommer til å påvirke det internasjonale systemet, statenes opptreden, multilaterale formater og det europeiske samarbeidet. For å gå tilbake til Orbán, så har jo han nå beveget seg fra å ville ta Ungarn ut av EU til at EU skal bli som Ungarn. Mm. Ikke sant? Det nå en uttrykt politikk. Det vil ha potensielt store konsekvenser. Og det samme gjelder, vi rakk ikke så mye innom det internasjonale dette, men altså, alle disse partiene er veldig begeistret for Putins Russland. Mm. Det kan potensielt ha konsekvenser for vår utenriks- og sikkerhetspolitikk og samholdet i NATO og i EU. Mm. Og dette jo forhold som åpenbart påvirker oss, og som vi kommer til å følge veldig nøye. Godt. Oppsummerer du, Simen? Ja, jeg tror det som vi hørte sist her nå er viktig, nettopp fordi at det signaliserer at dette også handler om andre ting enn liksom, en hjemlig islamdebatt eller antall innvandrere. Men det handler ganske mye om det, og da er det interessant med det nasjonalkonservative begrepet som Tybrede trekker fram og forsvarer det, for det jo fullt mulig å tenke seg at Europa går i en sånn retning. Det jo det Polen gjør, og Ungarn gjør, og krefter i Italia vil nå. Altså at nasjonene lukker seg både om seg selv, og at Europa stenger grensene. Nå i forrige uke ble det klart at Europa for første gang skal bruke mer penger på grensekontroll enn det samlede beløpet man bruker på utviklingshjelp i Afrika. 18,8 milliarder euro er satt om. Det er jo en kjempeindustri, og det går godt an at det blir forholdsvis effektivt. Men om det blir et tryggere Europa, om det blir et mer velstående Europa, om det blir et bedre Europa å bo i, det tror jeg et ganske annet spørsmål. Det tror jeg flere må stille seg, og det ligger i flere av disse partienes programmer, tanker om at samfunnet bør gå i den retningen, fordi at trusselen fra andre kulturer er så stor at vi er villige til å se bort fra en del av de tingene som forsvarer de andre tingene vi liker. Og her er det en avveining da, som flere bør være med på å ta, tror jeg. Tusen takk for at dere kom, og en applaus til panelet.